folk som hadde giftet seg sammen, og de hadde hver sin datter. Mannen var flink og villig. Og kjerringatten ville aldri gjøre noen ting, men enda så ville kjerringa og datterne gi det helsen ut med andre. Men så var det en dag hvor de skulle sitte og spinne om kapp. Begge to sitte ved brønnen og spinne om kapp. Kjerringatten skulle spinne lin. Og mannen fikk ikke annet enn busk. Men så ble det enige om at den som tråden først rød kappet, skulle i brønnen. Så satte de seg ved rokken, hadde hver sin rokk og satte seg ved brønnen for å spille. Så slo hun seg, og vidt og bredt omkring, så så hun ikke annet enn en vakker grønn eng. Så gikk hun bortover enga. Etter en stund så kom hun til et risgjerde, og det skulle hun. den gården, der bodde det trollkjerring med datteren sin. Ja. Hva er det dette for noe bråk, da? Så kjære. Hva er det du ligger nå? Jo, god kveld i stuen. God kveld. Jeg lurte på om jeg kunne få tjeneste her hos deg. Tjeneste? Ja. Jeg har hatt mange, men enten så tror vi ikke noen ting. Vel selv om kvinner kan gjøre hva som helst. Jeg skal kalle en tjenestejente da. Jeg er veldig arbeidsom. Jeg gjør hva som helst. Ja, du kan jo kanskje få prøve. Her har du et sol, og da kan du gå til brønnen og hente vann i det. Hente vann? Nei. Å, men... Jeg spør aldri. Jeg får ta og prøve. Kan jeg hende det går? Brann kom ned på brann. Så sang alle småfuglene. Det gjorde hun, og da kunne hun bære vann i sålet ganske godt. Men da hun kom inn ved sålet, og trollkjerringa fikk se det. Hallo? Unnskyld, jeg har vannet du ba om. Det har du ikke, siden du har det brust. Nå får det gå ned i fjøset, og våke, og hjelpe kulde. Men da hun kom ned i fjøset, så var det skuffet så stor og så tung at hun ikke kunne rå med den. Nei, det går ikke. Men så sang alle små fuglene at hun skulle bare ta limeskaftet og kaste ut litt, så føk alt det andre. Og ikke før var det gjort. Så var fjøset så rent som det både var måkt og solt. Men så skulle hun til å melke kuene, men det var helt umulig. For de sto så urolig, og både sparket og stelte. Rolig, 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 rolig. Du står opp da. Nei. Men så sang alle småfuglene igjen. Liten streng, liten sur, inn alle småfugler strøm. Og da så alle fuglene helt stille og lot henne melke seg. Hva er det denne bråken nå da? Nei, nå er fjøset så rent at der kan du spise middag av gulvet. Det har du ikke siden av en egen brist. Her har du 3 skrin, og da kan du få ta ett av dem. småfugler. Så sang alle småfuglene. Ta ikke den grønne, ta ikke den røde, men ta den blå, som vi har satt til korset på. Ta ikke den grønne, ta ikke den røde, men ta den blå, som vi har satt til korset på. Han tok det blå som småfuglene sang. Og så ga han seg på hjemvei. Men gråkjæringa ble så rasende at hun sendte en glone jernstang etter henne. Men den traff henne ikke, for småfuglen hadde sagt hvordan hun skulle bære seg av. Og hun løp nå så fort hun bare kunne. Da var nissen kommet frem til henne. Så hørte hun at det tok til å dure sånn i veien. Kom hit til meg, du sauletre, så skal jeg hjelpe deg. Og hvis trollkjerringa får fatt på deg, tar hun skrinet fra deg og river deg igjen. Og i det samme kom trollkjerringa farende. Har du sett noe jentegodt forbi her, du epletre? Nei, hun løp så fort. Sier du det? Tror du jeg klarer å nå henne igjen da? Nei. Ja, men da må vi vel gå hjem igjen da. Uff, nei. Og jenta løp videre det forteste hun kunne. Frem til særboken, så hørte han at klokken og dure sånn i veien igjen. Kom hit til meg, du sa særboken, så skal jeg hjelpe deg. Hjelp deg inn under ulla mi, og hvis trollkjerringa kommer og får fatt på deg, tar hun skrinet fra deg og river deg igjen. Og i det samme kom trollkjerringa farende. Har du skrinet på ternusstempo? Nei. Er du helt sikker på det da? Ja. Nå da får jeg kanskje gå hjem når det er likevel da. Og jenta løp videre det forteste hun vant. Nesten frem til kua, så hørte hun at hun tok og dure sånn i veien igjen. Kom hit til meg, du sa kua. Så skal jeg hjelpe deg. Hjelp deg inn under juret mitt. For hvis trollkjerringa kommer og får fatt på deg, tar hun skrinet fra deg og river deg igjen. Og i det samme kom trollkjerringa farende. Er du helt sikker på det da? Ja da, jeg kommer gå hjem igjen, det var likevel da. Og jenta løp videre til forteste hun kunne. Så hørte hun at det tok sånn dure sånn i veien igjen. Kom hit til meg, du sa riskjære, så skal jeg hjelpe deg. Hjelp deg inn under kvistene mine. Og hvis trollkjerringa kommer og får fatt på deg, tar hun skrinet fra deg og river deg ihjel. Og i det samme kom trollkjerringa farende. Har du sett meg hjelpe på deg, riskjære? Nei! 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 Og det gjorde seg så stort og høyt at det var ikke til å tenke på å komme over det. Nå kunne man måtte gå hjem i ro og bak. Men da han kom hjem, så ble både kjærene og dattera enda mer avgjørende enn det hadde vært tidligere. Og nå var mandaten blitt så mye vakrere. Hun var så vakker at det strålte av henne. Men hun fikk ikke lov til å være inne hos dem. De jagde henne ut i grisehuset. Men der gjorde hun det pent og rent. Og så satt hun singene på bordet for å se hva hun hadde fått i lønnen. Og i det samme åpnet så var det så fullt av både gull og sølv og kostelige ting at tak og vegger ble hengende fulle. Men da kjerringa og dattera fikk se det, så ga de seg til å grave og spørre hvordan det hadde vært i den tjenesten. Å, sa hun, dere kan vel tenke det siden jeg har fått slik lønn. Det var en gård og en kone å tjene for som ikke finnes maken. Ja, da de hørte det, så ville kjerringdatteren av gårde hun også da og tjene til et sånt gullsil. Så ble de enige om at de skulle sette seg og spinne om kamp igjen begge to. Men denne gangen så var det mandatteren som skulle spille lin, og kjærligdatteren som skulle spille pust. Så rød tråd av på mannfar for kjærligdattera, og så måtte hun i brønnen. Gikk med henne som var manndatteren. Da hun kom til bunnen, så slo hun seg ikke. Og vidt og bredt omkring så hun ikke annet enn den vakker grønnen. Og så gikk hun bortover enga. Og det skulle hun over. Trå i dess og tom på vei, så skal jeg nok ikke hjelpe deg. Trå i dess og tom, trå i dess og tom. Trå i dess og tom på vei, så skal jeg nok ikke hjelpe deg. Trå i dess og tom, trå i dess og tom. Hun sa at jeg er på brød av store krister. Og så gikk hun videre bortover enga. Så kom hun til kua som gikk der i hjulet så fullt og sint. Å, vær så snill og melk meg, du, sa kua. For jeg er så bjørkesvreit. Det gikk så mye du vil, men slå resten på klovene mine, så skal jeg hjelpe deg hjem en gang, jeg, sa kua. Jo, hun skulle ha melke. Men så drakk hun opp alt sammen, så det ble ikke noen ting igjen å slå på klovene. Og kolla bare tenkte bortover bakken. Og så gikk hun videre bortover enga. Som gikk der og dro ullen etter seg. Å, vær så snill og klipp meg, du, sa bokken, for jeg er så varm at jeg holder på kvalene. Men klipp meg forsiktig så de ikke ødelegger meg. Men hun la i vei så uørent at hun klippet store hull i skinnet på bokken. Og så tok hun all ullen med seg. Og så gikk hun videre bortover igjen. Å, vær så snill å plukke eplene mine, du sa det, hvor du leiter så gåst og så kroket. Spis så mye du vil, men legg resten helt inn ved roten min, så skal jeg hjelpe deg igjen, jeg, sa Epetre. Ja. Men hun bare rep til seg epler, og det hun ikke fikk tak i, det bare slo hun ned med stangen. Og det som ble igjen bare slengte hun bortover. Og så gikk hun et lite stykke. Kom ned i fjøset, så var det skuffet så stor og så tung, at hun slett ikke kunne rå med den. Sånn var det småfuglene at hun skulle bare ta liveskapte og kaste ut litt, så føk alt det andre etter. Nei. Hun hørte ikke på småfuglene. Og så skulle hun til og med til kulene, men det var helt umulig, for de stod så urolig og både sparket og stelte. Men så sang alle småfuglene igjen. Liten streng, liten sur, til alle småfugle, slut! Men hun hørte ikke på småfugle. Du, generelt, ting rundt her funker ganske dårlig. Du kan ikke ha en så stor skuffe på en så liten jente som meg, og kuene dine er... Var det liten du sa? Jeg synes du sa det kunne gjøre hva som ikke! Innenfor rimeligheten! Da kan du gå ned i dekken og vaske denne rulla her i mitt! Du hørte den der om rimeligheten! Du frekk også? Ja, det greier altså! Så sang alle småfuglene at hun skulle bare ta haven opp i det spannet som stod der. Så ble den nok hvit. Hun hørte ikke på det småfuglene sa. Så hun måtte gå inn igjen med uforrettet sak. Men det er jo like svart enn den der! Altså... Jeg tror du må si å få deg i pass! Ja. som fortielse, men du skal få lønn du også. Småfuglen igjen. Men hun hørte ikke på hva småfuglene sa, og tok det rød som det blodde mest av. Og så ga hun seg på hjemveien. Og hun fikk nå gå i ro og fred. Det var ingen som satt etter henne. Men da hun var kommet hjem, så skal jeg sidele glede på mora. Ikke være i hus, men en gang slett. Det var den hun fikk, for at hun hadde tjent hos trådkjenga. Og så var evig.